Gymbros podcast har nå inngått et samarbeid med Gymgrossisten, som har Norges kanskje største utvalg av både treningsprodukter og høykvalitets kosttilskudd. Med koden Gymbros får du 15% rabatt på ordinarie pris på hele sortimentet. Altså, du får 15% rabatt på ordinarie pris om du bruker koden Gymbros når du sjekker ut hos gymgrossisten.no. Kristoffer Bjørndal, yes. Back in business. Endelig. Et år, one year later. Mm. Tyngre, i bedre form. Nye på serien, eller ikke nye på serien, men normale på serien. Ja, ikke noe tull med på serien nå. Det lærte fra forrige gang. Det, ja, som jeg nå sa til deg før vi startet, det, formen din ser jævlig bra ut. Tusen takk for det. Det veldig kjekt å høre. Du litt sånn, jeg har jo følt at formen har vært veldig bra, men sånn som du vet, de siste to dagene, ok, nå jeg blind. Nå det bare sånn, drit i hva speilet sier. Hør på Robin, slapp av. Jeg aner ikke hva jeg ser nå, sant? Så det godt å høre. Ryggen din, hva faen har du gjort med den? Nei, ja, den har jo god... Har du begynt å trene ryggen, eller? Nei, altså, det er jo god kvalitet på settene. Pushe nærme null reps reserve, sant? Robin har jo coachet meg og begynt å trene på Kaliber i Bergen. Og da har jeg fått litt sånn øyne opp for det å virkelig pushe seg til null reps reserve, men selvfølgelig med god kvalitet på settene, sant? Standardisere teknikken, at hver repetisjon ser like ut. Og virkelig, sånn, du tenker, jeg trener hardt, men du har kanskje en eller to reps i reserve, sant? Og da bygger det seg opp over tid, tenker litt over hvilke deler av ryggen er faktisk ut. Så nå skal jeg trene lest, nå skal jeg holde albuen tett inntil kroppen, jeg skal føre albuen ned mot hoften, nå skal jeg ta øverdelen av ryggen og albuene ut, sant? Altså, virkelig tenke over programmeringen, sant? Være litt sånn taktisk med hvor du plasserer de forskjellige øvelsene, og gjort mye strakmark. Rolig, eksentrisk, rolig på vei ned. Holde ryggen rett, kjenner jeg får god kontakt med både hamstring, glutes og korsrygg. Og ja, så jeg har hatt en pulløkt med strakmark, litt lettsfokus og en øvelse for øvedel av ryggen. Og så har jeg hatt en annen ryggøkt med to øvelser for øvedel av ryggen og en øvelse for letts. Og så bare pushet på hardt. Og så ikke minst, jeg har spist masse, jeg har pushet vekten mye mer enn jeg har turd. Langt utenfor komfortzonen. Ja, jeg har blitt mye mer fluffy enn jeg har turd å bli de andre årene. De andre årene har jeg kanskje vært 87,5 på det tyngste. Ja. Nå kommer jeg opp på 93,6. Så det er jo litt tyngre, og det var jo ukomfortabelt, men Robin hadde ryggen min og pushet meg, og så det ble mye mat da. Ja. Men en ting jeg må spørre som slår meg nå når du forteller da, med at du har pushet nærmere failure, vært enda mer nøye på teknikk og sånne ting. Yeah. Jeg mener, du har jo trent i mange år, og du er jo, hva skal jeg si, godt skolert da. Du liksom, du kan disse tingene. Yeah. Men du på en måte har, hva skal jeg si, tatt treningen din til et nytt nivå, rett og slett. Ja. Det kan du godt si. Og det er litt sånn, uansett hvor lenge du har trent, sånn som jeg sa, det handler mye om hodet. Hodet gir seg ofte før kroppen, sant? Og så lenge du er villig til å lære å være åpen for nye ting, og kanskje være litt ydmyk og tenke at, ok, vet du hva, jeg kan ikke alt. Og det å bare virkelig få kjenne, jeg kan pushe mer enn jeg tror. Også det at trening blir bare gøyere og gøyere. Nå lever jo jeg egentlig av trening, sånn, så online coach og sosiale medier og alt det, så nå kan jeg tilrettelegge hverdagen min mer også, sant? Jeg kan sove så lenge jeg vil, jeg kan ha mer fokus på søvn, for jeg jobber ikke så vekta lenger, jeg jobber til turnus. Det var vanskelig å få 8 timer hver natt på grunn av døgnrytme og nattevakter og sånt, sant? Og jeg kan bare gå all in og virkelig fokusere på treningen sånn som jeg ønsker, da. Og det hjelper jeg selvfølgelig på det også. Men det du sier, det med å på en måte være litt ydmyk og si at jeg, det er ting som jeg kanskje ikke kan til 100%. Ja. Var det vanskelig å legge ifra seg det? På en måte å faktisk innrømme det, at ok, kanskje det er ting jeg faktisk kan forbedre? Nei, det var, for meg var det ikke vanskelig, for jeg har alltid tenkt at det er mye jeg ikke kan, og jeg har mye å lære, og så lenge jeg stoler på den personen som lærer meg ting, og jeg kan se opp til den personen. Og så det er før, sant, så trente jeg på et sammensenter. Kanskje, jeg er jo en liten kar, sant, men der var jeg kanskje en av de bedre trente, sant, og da er du på en måte litt sånn på toppen av de på senteret.
Men så når du plutselig kommer til et gym hvor alle er mye større enn deg, alle er bedre enn deg, du er så, oi, her har jeg mye å jobbe mot. Ok, gøy, så blir du mer motivert av å være rundt folk som er mye bedre enn deg. Du har noe å strekke deg etter, sant? Dan flyttet til Bergen, sant? Så da kunne vi være med han, og så bare, oi, se her, ja, ok. Så liksom det å omgås med folk som er bedre enn deg, og så driver med det samme, det har mye å si, sant? Altså sånn så, henger du med 5 røykere, sannsynlighet for at du blir den 6. røykeren, det er litt større, sant? Henger du med 5 gode byggere, og du liker å trene selv, ja, kanskje du blir en bygger selv etter hvert, sant? Hvis du adopterer noe av det de gjør, sant? Ja, ikke sant. Omgås med riktige folk, og gjør det du elsker. Ja, nei, det ligger mye i det. Ja. Det med å, da som sagt, ut av komfortzonen og bli litt mer fluffy enn normalt. Ja. Var det vanskeligste med hele ting? For jeg selv har slitet mye med det, ikke sant? Ja, du er samme som meg. ja, ikke sant? Det er den her sykdommen vi har, ikke sant? Du blir lean. Ble det bedre? Nei, altså, jeg bare godtok at, ok, jeg vet at det må til, nå skal jeg gjøre det. Og så gjorde jeg det. Forskjell var nok bare at jeg pushet det litt fortere enn jeg kanskje var komfortabel med. Og så husker jeg at det var en gang jeg spiste 4500 kalorier, og så gikk vekten opp, og så sa Robin, nei, 4800, jeg bare, hold on, vi går opp, hvorfor 300 til? Han bare, stod på meg, dette kommer til å gjøre godt, trust me, jeg bare, ok, greit. Så gikk vi opp, og så fortsatte jeg, og det gikk jo fint, men jeg kjente jo at, oi, nå, for dette er det der visuelle, sant, det er på sosiale medier, det er det du lever av, folk kommenterer, du ser ansiktet ditt på denne TikTok-skjermen hele tiden, og bare, åh, jeg er så tjukk tryne, men det er en ting, men også er det det der at jeg ble så slapp og sliten, jeg ble så varm, jeg var mett hele tiden, jeg klarte ikke å stå opp på morgenen, for jeg var, når du, uansett hvor lenge du sover, så våkner du, så er du bare drittrøtt. Så det var det jeg merket når jeg gikk på prep igjen, at oi, jeg kan stå opp, det er ikke vanskelig å stå opp i lenger. Det var deilig, sant? Men måten du føler deg, og det, nei, er det sunt og bra? Nei, men vi driver med fitness, det er ikke, jeg gjør ikke dette for å være sunn, jeg gjør dette for å bli bedre på scenen, sant? Og da må jeg gjøre litt ting som offrer litt, sant? Ja. Men du ga på en måte Robin styrepinnen da, rett og slett? Ja, jeg har gjort alt han har sagt. 100%, fullt alt av kalorier og makroer, latt han, jeg er litt sånn, hvis du skal ha en coach, så må du være coachable, du må høre på coachen. Ja. Hvis du skal gjøre noe av det coachen sier, og så ta noe selv. Men hvorfor skal du ha coach da? Ja, nei, altså, for da sitter du han i et dårlig lys, for du gjør ikke så du får beskjed om. Han presenterer noe som du ikke har gjort, og så sitter du begge i et dårlig lys. Du må, Men tidligere så har du coachet deg selv, eller? Ja. Det har jeg. Var det vanskelig å la noen annen ta full kontroll? Ja, veldig. Jeg har det kan jeg si. Ja, fordi at første gangen jeg stilte, så traff jeg on point på piken, selv om jeg allerede gjort det før, sant? Og det var jo bare veldig gøy og fin opplevelse, bare, oi, traff bra på scenen, kom i form på 3000 kalorier. Kom i form på 3000 kalorier, hadde god tid, sant? Hadde gjort mye research på forhånd, og så traff du, sant? Og så, ja, har ting funket, og når du da... Jeg skal bare be at du... Jeg trodde det. Jo, og når det da har gått så bra andre ganger, sant? For dette var litt sånn... Ok, nå har jeg to... Jeg har en førsteplass fra debutantklassen i Sandefjord, jeg har to andreplasser fra NM, for jeg tapte mot Randy 2 år på rad. Og da var det litt sånn, ok, nå vil jeg ha førsteplass, da må jeg få meg en coach, sant? Og da var det liksom det som gjorde at jeg ville ha coach første gangen. Jeg må også innså at, ok, jeg bør ha en coach som har mer erfaring innenfor bygging, det å stille, det å ha øyne. Og da var det da jeg valgte Robin, sant? Fordi at han virkelig lever og puster bodybuilding, og han har det øyet, og jeg føler meg så trygg, sant? Men allikevel, det er litt sånn skummelt, fordi at han mener at vi må pushe mer, jeg mener at jeg synes det vil pushe litt for mye. Hvis jeg møter en vegg nå, hva er poenget med å møte den veggen så tidlig? Sant? Men jeg bare, ok, men jeg gjør som du sier. Jeg gjør det. Og så sa jeg heller, kommuniserte jeg. I stedet for å la være å spise nok, så sier jeg heller, du, i dag klarte jeg ikke. Jeg prøvde, jeg klarte ikke. Sant? Og heller være ærlig. Og så sa han, ok, på slutten, du klarte ikke de 5000 kaloriene hver eneste dag. Men du klarte det 90% av tiden. Og så har du også ting i ditt private liv som påvirker, sant? Når jeg ble lei meg, som jeg gjorde på slutten av preppen, da mister jeg appetitten. Da har jeg ikke sjans å spise. Og det var derfor jeg bestemte for å stille tidligere enn vanlig. For jeg mistet appetitten på grunn av ting i privatlivet. Og da var jo folk sånn, åh, du er så dum, du burde ikke stille. Jeg bare, nei, det er jeg helt enig i, men skal jeg bare sitte
i off-season og ikke klarer å spise nok, eller skal jeg gjøre det jeg har lyst til og jobbe mot nå? Jeg er veldig glad for at jeg for eksempel får stille. Det er jeg veldig glad for det er alt linet opp bra, så det var en god avgjørelse. Ja, og det ser jo ut som du er i ditt livsform, og, eller har ditt, i hvert fall, og ditt livspakke, for du er jo nå, hva sa du, 5-6 kilo til nesten? Ja, jeg var 74 kilo på scenen i fjor. Nå veide jeg 81,3 i dag. Og de laveste innveiingene før oppkarbingen begynte var 79,8. Og nå er jeg 81,3 i dag og veide 80,5, så det er ganske mye mer. Det må føles jævlig bra. Det er veldig gøy, og litt det der å faktisk få igjen for den tunge off-season, den tyngste off-season jeg har hatt. Slapp og sliten, følt med drit, og du føler når du er i off-season, jeg bare, det ser ikke ut som jeg har bygget noen muskler. Og så bare går du ned og så bare, oi, hva i, det var veldig sånn belønende, og nå var det sånn, nå kjenner jeg. Ok, neste off-season kommer til å bli så gøy. Nå gleder du deg. Ja, for nå har jeg funnet ut hva mat jeg skal spise, sant? For på slutten så begynte du å passe inn litt mer drittmat for å fylle kaloriene. Men da fant du, det går ikke, for det er mer fett enn muffins her og der. Fordøye ting saktere, men nå vet jeg, ok, cream of rice etter trening der, sånn etter der, litt mer ris, sånn og sånn. Ligge til litt luft med syltetøy eller honning i stedet for å ligge inn en muffins oppå risen og kyllingen. Jeg fant ut ting som blir lettere å fordøye, og også når jeg da så hvor mye progresjon jeg har hatt nå, og jeg bare, ok, hvis jeg kan ha en skikkelig off-season nå, hvor jeg er klar med alle de verktøyene jeg trenger fra dag 1 når jeg har Robin i ryggen, det kommer til å bli så gøy. Og det var bare så motiverende å se så stor forskjell, og bare, ja. Men tok det lang tid nå under preppen før du faktisk så den de forbedringene som du har gjort off-season? Åh, godt spørsmål. I starten så merket ikke du så stor forskjell, var det mer at du følte det litt bedre for du spiste litt mindre mat og sånn. Men det var da kanskje 6-7 uker så begynte du å kunne se litt, ah, ok. Og så 8-10 uker, da, oi, shit, nå, det er det sånn punkt hvor du begynner å skje ting fort. Og da var det sånn, ok, nå snakker vi. Klarte du å ligge høyere på kalorien enn også med tanke på at du har ligget så høyt om season? Nei, vanligvis. Så planen var jo egentlig å ha et prep på et halvt år for å ha god tid. Og da kunne jeg nok lagt mye høyere, men vi hadde jo bare 12 uker, for jeg bestemte jo meg på januar på grunn av privatlivet, sant? Ja. Og da var det sånn, og sa jo jeg til Robin, du må si fra hvis det blir dumt for deg at jeg stiller på så kort varsel, jeg har full forståelse, men da må du si det til meg. Han sa, det går fint, jeg støtter deg, det er bedre at du gjør det enn at du ligger i ro i 16 uker og ikke spiser nok, men du må være villig til å dø, du må ligge kjempelavt, det kommer til å bli den tyngste preppen du noensinne har gjort. Jeg bare, ja, da gjør vi det da. Og jeg gikk rett ned på 1800 kalorier, jeg er klar, let's go, og grind that. Og, ja. Så det har jo vært den tyngste preppen noensinne, men det har vært veldig fint, fordi at jeg har jo kommet i form på 3000 kalorier. Preppen i 2020, jeg spiser 2650 mandag til fredag, 3250 lørdag og søndag med en liten refeed for å teste oppkarbing og sånn. Og da kommer jeg i form på det, sant? Og nå har jeg virkelig fått kjenne på det, jeg ligger på 1800 kalorier. Hele veien? Da jeg lå på 1800 kalorier i start, vi tenkte, nå er du tjukk, nå har du mye fett å ta av, da kan vi pushe. Og så begynte vi å bli sliten, så gikk vi litt opp på 2002, så gikk vi ned på 2000, og så gikk vi på 1800 på slutten. Så jeg har lagt mellom 1800 og 2200 da. Der, og så. Ja. Har sulten vært jævlig, eller? Ja, veldig, veldig sulten. Sliten og sånn. Men det var absolutt verdt det, og det er fint å få erfare. Og overfor mine egne kunder som ligger lavt på kaloriene, sant? At det er noe annet, sant? Og du måtte pushe det hardere enn før, og det var gøy å ha fått en sånn utfordring, sant? For 1800 er lavt, altså. Det er det. Og i hvert fall når jeg har kommet i form på 3000 før, sant? Da er det sånn, det er jo nesten halvparen. Ja. Ja. Så derfor tenker jeg også sånn, oi, men hvordan blir neste prep da når vi har alle forutsetningene er perfekt, og vi kan ligge høyere på kaloriene og ha bedre tid. Så jeg er så giret på fremtiden og veien videre, og ja, det blir gøy. Hvordan har treningen gått på så lave kalorier? Overraskende bra. Jeg var klar for, ja, vi kommer til å miste styrke, men det er 12 uker, men det gikk egentlig ganske bra. Du merker veldig på dagsformen at den er mye mer kritisk enn før, sant? Og så plutselig kan jeg ha en push-økt, og så sliter jeg med skulderpress i smittmaskinen, så mister jeg en rep der, og så bare, åh, nå blir det en dårlig økt. Men så øker jeg med en eller to reps på øvelse nummer to, så skråbenk i maskinen. Jeg bare, åja, og så blir du litt sånn glad, sånn, så jeg har klart å øke litt på alt hele veien inn. Men det handler mye om at du må konsentrere deg, for du har ikke
Det är ju nästan det blir svagare alltid. Men du är så sliten att du sitter så och så det där och liksom kom igen, nu ska jag koncentrera mig och pusha sånt och då är det ofta att du mister en eller två för att du fysiskt inte gidder mentalt att vara påskrudd och pusha den där sånt. Att du gasar lite ut i tidigare att du kanske okej, okay, vanligtvis hade det varit en rep reserv. Nu är det noll rep reserv för att jag inte klarar att trycka lika hårt till. Ja. Lite den då. Och så har du har tränat samman med Robin hela vägen? Ja, vi har det första gången jag har träningspartner. Det har funkat till dags. Det har funkat väldigt bra. Bägge två är på prep samman. Vi har haft samma program, tränat samman varje dag klockan 2 och det har gjort att bägge två för då må du möta klockan 2. Du kanske bara kommer 2:30. Nej, gör det senare. Så det har varit väldigt fint det. Bägge två har varit i zon och tränat så det har varit väldigt gøy. Men nu i off-season så ska vi då har vi bestämt oss för att vi prövar att träna samman men vi har olika splittar för nu i prep kan du samköra lite ja, men jag har andra svagheter än han och jag vill att det ska vara perfekt tillpasset mig och min fysik samman på prep så sån okej okay, om jag skulle press för skråbäck inte så farligt om vi har den ryggövelsen nu ska vi bara vedlikehålla muskelmassan sånt men i off season nu ska jag bygga nu ska jag okej okay, jag har mycket rygg här jag ska sån och sån och då vill jag ha så då prøver vi å trene samtidig, og så har jeg sagt at vi prøver, og så ser vi om det passer med rutiner og sånn, eller om... Men jeg har trent alene alltid, så det går fint. Noen dager er det deilig å bare kunne ta på headset. Noen dager er det deilig å ha noen som kan pushe deg og stå og skrike og ha bak deg. Du merker jo ikke å ha noen bak deg, så du sånn... Må jeg gi gass. Er det Robin som styr nå treningen off-season, så kommer styren også? Ja da, han skal styre alt, styre off-season og... Men det må være litt deilig også. På ja. En måte nå også, og bare overlate det til noen annen. I hvert fall nå når jeg har vært så sliten også, så det var sånn, åh, deilig, han fikser, og så har jeg gått over til matplanen for første gang. Jeg har alltid fått makroer. Og nå bare sier, du lager matplan, og så kommer jeg selvfølgelig med forslag til endringer på mat jeg liker, og så får jeg matplan akkurat sånn som jeg liker, og det har vært drittig å bare sånn, ja, matplan, sånn, sånn. Og det er også en stor endring vi skal gjøre i off-season nå, derfor vi har begynt å planlegge den da. Det kommer selvfølgelig endringer utifra situasjonen og sånn. Men da skal jeg først, jeg skal ha matplan, jeg har alle de måltidene jeg vil ha, men så hver lørdag så skal vi ha en cheat meal. For hvis jeg har... Burger King? Nei, jeg kan hva jeg vil. Jeg har ett gratis måltid, jeg kan spise Burger King. Så jeg kommer til å bytte... Ja, jeg kommer til å ta, en dag kommer til å ta en Domino's pizza, en dag kommer til å ta en hamburgermeny, plus blir jeg invitert på med lasagne middag hos mamma, en annen dag så kanskje jeg bestiller Burger Boys i Bergen og ser på en film med en kompis eller med Robin eller et eller annet sånt. Fordi at hvis jeg... Ikke en cheat meal, så kan du passe inn i kaloriene, men da gjør jeg det ikke. Og nå er det sånn, lørdag skal du ha cheat meal den ene gangen, det ene måltid skal ha en cheat meal, og det, da har du noe å glede deg til. Så du kan gjøre den lørdagen, og så får du en god økt neste dag. Og det tror jeg blir fint, for da blir det ikke helt sånn superlåst. Nei, ikke sant. Så har vi denne dag. Men det jeg tenker på, det i og med at du jobber jo som fulltidscoach, ikke sant? Du setter opp programmer og kostholdsplan til folk dagen hjemme. Ja. Men just det då överlåta din egen träning till någon. Det må vara otroligt deiligt och och slippa och sitta för jag kan se för mig att du har varit lite sån överanalyserar allting. Akkurat är det det. Det är väldigt fint att sitta uppe för att när du lagar program för dig själv. Du kan tänka på det hela tiden. Du går på träning. Ja, men hvis jeg hadde gjort denne, jeg burde gjort denne sidehevsvarianten her, for den er litt mer tyngre bunn, den er litt mer tyngre topp. Og så bare ender du opp med å gjøre endringer hele tiden. For du får ikke pause. Men når jeg har laget et program til en kunde, så lager jeg det, og så er det bra. Og så kommer de med tilbakemeldinger og sånn, men da er det ferdig, da tenker jeg ikke mer. Men på deg selv, så bare tenker du på det hele tiden. Og da ender du bare, sånn, slutt! Lag dette, hold deg til det, ikke noe annet, ikke driv og tenk hele tiden at du skal perfekt, for det er ikke noe som er perfekt, du må velge noen ting, og så grinde de ut lenge, og så kan du bytte ut noe, og så grinde de ut lenge, du må bli sterkere på de øvelsene du har. Altså det kan virkelig se på meg her, det er deilig, det er det. Nå kan du bruke den tiden på dine klienter ja. I stedet for. Ja, og så er det litt sånn, måten man sitter opp programmene og oppsetter og strukturen er ganske lik som meg selv. Og så stoler jeg såpass mye på Robin, jeg ser opp til Robin, at da er det lett for meg å bare, ok, da gjør vi det. Ja. Det er deilig. Jeg tror det er en veldig viktig ting at hvis du har en coach, at hvis du virkelig ser opp til personen og virkelig stoler på han og tenker, ok, denne personen kan mer enn meg, da tror jeg det er lettere å liksom bare slippe seg løst da. Ja, helt klart. Ja. Sånn i forhold til din egen coaching, merker du på en måte, eller så skal jeg si, se,
kan man säga att klienterna dina ser upp till dig för det att ni konkurrerar och sen kommer det i form att du på något do as you learn liksom? Ja, jag tror väldigt många är glada när practice what you preach. Ja, okay, du lever du lever den livsstilen, ja, du gör det själv. Du har kommit i form själv, du har klarat att bulka och gå ja, ukomfortabel där du har. Varit, du, ja, du har varit kämpetynn och byggt dig upp, du har gjort bägge delar och så och det aspekter att de ser på contentet mitt, de ser hvordan jeg er som person, for du ser personligheten min, for jeg jo ikke noe sånn, den du ser på TikTok jo forhåpentligvis den du ser i virkeligheten, sånn at jeg vil ikke være en karakter, jeg vil bare, nå her meg, her full of eating, dette sånn, dette det jeg elsker å gjøre, dette gjør jeg fordi jeg digger det, sant? Og nå kan jeg leve av det, det bare fint, sant? Men jeg tror det at de synes det motiverende, fordi de vet hvordan jeg er som person, så mange velger også meg fordi at, ok, han vet hva han driver med, practice what you preach, han har gjort det selv, han har erfart det, han har også utdanningen av det ved siden av, men også den faktor at de blir motiverte, for jeg er veldig sånn positiv, veldig på å motivere hvordan jeg snakker til dem, jeg sender videomeldinger, sant? Og jeg tror det det mange liker, at bare det å velge en person de blir motiverte til å gjøre jobben. For det jo ikke sånn magisk, spesielt ikke hvis du ikke har så mye treningserfaring, det meste funker. Begynner du å tracke kalorier og spise nok protein, bevege litt mer, spise mer frukt og grønnsaker og begynne å trene litt hardere og få et strukturerprogram, så får du ganske gode resultater uansett hvilken coach du velger. Men hvis du er den coachen, du synes den personen er veldig motiverende og glad og positiv, for det mange du, du er så glad og positiv, du motiverer meg, men samtidig så er du ærlig og sier når vi må skjerpe oss, sant? Og det tror jeg det folk liker da. Ja, ja, den ser jeg. Har det vært vanskelig å være den motiverende, glade alert personen nå? Ja, det er tyngre på slutten, ja. Jeg merket nå denne uken når jeg fikk litt mer carb, så ble jeg litt sånn, oi, jeg må ikke begynne å svare det med liv, eller begynte å legge ut storyer på Instagram at jeg svarte kunder, og liksom, jeg bare, come on, let's go, liksom. Veldig, så, ja, men når du begynner med en incheck, og du begynner sånn, ja, nå, dette her var en bra incheck, i stedet for, ja, uken din er veldig solid, uken din er 0,8 kilo, og kanskje du merker litt den da. Så jeg valgte jo på preppen og bare, nå tar jeg ikke inn flere kunder, nå stopper jeg, for det er nok å ta godt nok vare på de du har, enn å ta inn flere, sant? Og så kan du heller ta inn flere når du er ferdig å konkurrere for denne sesongen. Så det er litt sånn man må se hvor mye kapasitet man har med sånn påkjenning fra alt. Et annet spørsmål, ja. Da med tanke på lave kalorier, søvnen, har du fått sove? Søvnen var dårligere. Det har vært veldig sånn at jeg legger meg 11:30, og så våkner jeg en gang på natten for å pisse. Og så våkner jeg, altså jeg har alltid våknet klokken 5, og så får jeg ikke sove. Så nå det siste har jeg prøvd å legge meg tidligere, men jeg våkner tidlig uansett, så jeg får 5 timer. Pluss en innvåkning. Nei, en innvåkning, en våkning mitt på natten, sånn at jeg våkner en gang for å pisse. Det er liksom, ja, det er det jeg får. Ja, det er desperate life. Ja da, så. Har det vært sånn tidligere også? Eller har det vært verre nå med så lave kalorier? Nei, jeg har alltid våknet tidligere på prep. Mye tidligere, fått mye bedre døgnrytme, men det har ikke vært like gale nå. Jeg merker at litt mindre mat i systemet, det går utover søvn mer enn om jeg kunne lagt høyere oppgave. Så det er en del av gamet. Og så merket jeg nå denne uken, når jeg fikk mer karb. Det er så sykt rart, for det er kaldt på rommet, jeg har åpent vindu. Jeg har svettet så jævlig, jeg bare, hæ, jo, ja. Og i går så tenkte jeg, da skal jeg legge meg klokken 9, sove godt før Sandefjord. Så spiste jeg 450 gram potet og 200 gram kylling rett før jeg la meg. Men vanligvis har jeg spist det, og så har jeg sendt kveldscheck-in til Robin, og så har jeg lagt meg sånn en time eller 90 minutter etter jeg har spist. Nå spiste jeg rett og la meg, og våkner klokken 3, bare gjennomsøtt, jeg bare, hva er det som skjer? Det er 2500 kalorier, ikke så mye, hvorfor er jeg så varm? Det er så rart. Herregud. Ja, så du merker at kroppen jobbet med karben når du har lagt salat. Posering? Ja. Ingen forandringer denne gangen? Nei, det viktigste jeg har gjort med poseringen er faktisk at jeg har kun hørt på Robin. Så lite folk som mulig, ingen som blander seg inn, ingen andre. Og så har jeg gått til muskelterapeut hos Even på Kaliber. Og det har hjulpet som bare det. For hovedproblemet var at jeg var veldig fremoverrotert i skuldrene. Og enkleste måten å fikse det på, det er jo bare å... sånn. Men når du har tillegg fremvotere med skuldrene, og du klarer å gjøre sånn, og så cruncher du magen. Ja. Når jeg da bare gjør sånn, boom, ikke løfter meg opp så mye, sant? Men det, så poseringen har blitt mye bedre,
Og bare det å fikse skuldrene. Men du må ha sånn mellomting, for jo, du skal ha V-shape, men blåser du for mye opp, så forsvinner absene. Sant. Og folk kan si at dommeren ikke bryr seg om abs, men jeg kan love deg at hvis alle står på scenen og absene popper, og så er det en som har mer V-shape, men ingen abs fordi han blåser seg opp, så ser det dumt ut. Og da har jeg valgt å gjøre det, ok? Jeg skal føle meg bra på scenen, jeg skal synes det ser bra ut selv, og sånn som jeg poserer nå, synes jeg er bedre. For da ser jeg absene, men jeg har også ja. Fortsatt den jeg vil ha, da. Ja, men det tror jeg ja. Blir jævlig bra. Ja, så jeg synes jo check-in-bildene og sånne, jeg har lagt ut litt på oss, og jeg har lagt inn... Ja, det jeg har sett, sikkert. Ja, body, classic bodybuilding-bilder, og det er igjen bare fordi at... Jeg synes ikke alltid på en check-in at det står mens fysikkposeringene viser formen like godt til coachen, så derfor har jeg most muscular, side chest og back double, og mens fysikkposeringene etter coachen min, da, så han kan se begge. Det er lettere å se formen, han vil stå rett opp og ned. Ja, ah, det går ikke an å se noe, du må virkelig se når du blir inne eller sånt. Gustafe, masse lykke til i morgen. Tusen takk for det. Jeg gleder meg å se deg på scenen. Ja, og tusen takk for intervjuet, det var veldig koselig. Selv takk.